Hvem som har vikeplikt og hvem som har forsvarsrett, det jo alltid et spørsmål. Så man kan bare lese trafikkbildet så godt man kan. Det ikke godt å si om det gjenverkkjørt en gang. Ja, det var Granada. Det en flott by. Jeg vil påstå en trygg by. Vant med å håndtere turister. Fornuftige priser. Hotellrommet jeg hadde nå i to siste dagene var med vifte, med aircondition. Hadde til og med varmt vann i dusjen. Rent, flott. Både rommet og lokalene generelt. Vi kommer å rengjøre rommene for hver dag. Jeg tror de skal opp her, ja. Det er ikke overalt. Siden jeg er en turistby, så snakker jeg veldig mange engelsk. I hvert fall godt engelsk til at man kan bli forstått. Da snakker jeg spesielt innenfor restaurant- og hotellnæringen. Rett bort til veien her, så ble det våte veier.
Så jeg fant ut at det var like greit å bare stoppe og ta en pause. Gå til luka og kjøpe seg noe å drikke. Og nyte freden og roen her. Gjester var et ikke uvanlig transportmiddel her i Nicaragua. Vi kan ikke finne lastebiler og busser og lastebiler og motorcykler og mopeder. Men det finnes mye hestetransport også. Polisen en del mer aktiv her i Nicaragua enn det har vært andre steder. De stadig vekk langs veien og stopper transport, eller biler og mopeder og motorsykler. John ble jo stoppet for et par dager siden, og de prøvde å få $100 ut av ham. Kult å få noe her helt nede ved stranden, da. Vi får høre hva prisleie ligger på. Det var nok ikke noe for meg. Billigste rommet lå på $106 eller noe sånt. Vi får nok finne oss noe billigere. What's the price for a single room? I did understand that. Huh? It's expensive in this city. Oh, you speak English? Yes. What's the price for a single room? Perfect. Ja, her skal jeg bo i natt. Og kanskje i morgen, og kanskje lenger, får se. Kjørte litt rundt her i San Juan del Sur. Og letet etter overnatting. Prisene var hysteriske. Vi snakker om over $100 i døgnet for et single room.
100, hva var det? 106. Da var det ikke sjøutsikt. Med sjøutsikt så var det 125 eller noe sånt. Så det var ikke aktuelt. Jeg var nede i 75, begynte å se litt lysere på det, men synes det var hysteriske priser uansett. Jeg har ikke betalt sånne priser på Gud vet når. Og så fant jeg denne plassen her. Hotel Estrella eller noe sånt. Estrella. Kunne jeg velge mellom to rom. Hvor det ene hadde sjøutsikt, noe sånt her. Og til og med balkong. Det kostet $25. Det var wifi. Jeg må ut i gang igjen og finne toalettet, men det kan jeg leve med. 25 for det rommet her. Rom nummer 5, og så var det rom nummer 8 rett over gangen. Skulle de ha 16 for, tror jeg, pluss moms. Eller tax. Så 20, ja. Sikkert. Da ser du rett inn i Sidegat i stedet for, så jeg valgte å ta denne her. Jeg regner med at da får jeg havbrisen innover. Jeg har ikke aircondition her, men jeg har vifte. Og i tillegg så går det fint an å ha dørene oppe her. Så på $25 så synes jeg det er kurant. Det kan jeg leve med. Så jeg blir nok her i hvert fall et par netter. Men man vet aldri, så jeg har i hvert fall lært meg det at jeg betaler aldri for mer enn en natt om gangen. Det kan dukke opp ting som gjør at du ikke har lyst til å bo der en natt til allikevel. Det kan være alt ifra for mye ulymskheter i senga eller på veggene eller et eller annet sånt. Det kan være, ikke aktuelt her, men det har vært andre steder hvor toget går 2 meter fra hotellveggen, og du ligger jo oppe med taket midt på natta, opp til flere ganger. Eller at du har havnet i et område som viser seg at det ikke var så veldig smart å være likevel, kanskje. Og så finner du ut at, nei, ok, da reiser jeg videre neste dag. Så klokka skade, så betaler jeg aldri mer enn en natt. Jeg sier at jeg kanskje skal være der flere nøtter. Men at jeg eventuelt betaler neste natt, neste dag. Kjøp.